to interessante bøker. Hvorfor legger de ved siden av hverandre? Jo, de kan ha noe med hverandre å gjøre. Den til venstre er om hvordan de skal forbedre kode i eksisterende prosjekter, IT-prosjekter. Og det andre er hvordan de skal tenke som en eier. Og ofte så er det sånt at en er for slappe og på det som heter entitlements. Altså, en får faste utgifter som ikke bør være der, som forverrer bunnlinjen. Her ser vi utover havet og horisonten. Og ute i horisonten, der kommer det en større konkurrent. Så det gjelder om å være forberedt på å inngå strategiske allianser. Hva er en strategisk allianse? Ja, nordmenn er stort sett ikke gode på det, i hvert fall mot sine egne, muligens med utlendinger. Men her er det lite som dreier seg om businesskultur. Det er ofte å være arrogante. Og Kroal og Møtler sa det er typisk norsk å være god. Jeg vil si det er typisk norsk å være selvgod. Ikke? Kanskje når det gjelder å gå på ski, så er vi kanskje god. Og skulle jo bare mangle også. Ski er jo det, et av de norske uttrykkene i engelsk. Akkurat som fjord er det. Og her ser vi ytre Oslofjord. Her kommer den gamle Bastøferja inn. Så her er det fint nå i sommer. Det er kjempegreier. Nå er vi kommet til august. Og der ute fyker der ikke skarv, men det er kråka. Men der er skarv her ute og veldig mye gås. Så det er kjempefint å vokse opp her. Det skal ha det beste klima i Norge, dette området her, mest soldager.